betraktninger. Brødsirkus til folket, så kan de bedre drive alt og lytte rett under nesen på folket og berike seg i tillegg. Men samfunnet går i oppløsning på alle plan. Ikke glem ut at i 2009 ble nordmenn kåret til Europas mest godtroende og naiv befolkning. Gjett om det brukes for alt det er verdt. Undergrave grunnloven, underlegge og fremmede makter som ikke engang er folkevalgte. Slipp inn, løs en fremmed politisk ideologi under dekke av religionsfrihetsloven og måle verdensherredømme og en lov deretter. Norske politikere partiet vil jo slettes ikke vel i det hele tatt. Og feige som fy er de også som ikke tar tak i de destruktive problemene de har satt i omløp. Tvert imot, de gjør alt for å forsterke dem og alt for å utmagre befolkningen på veien mot sitt mål. Har du ord? Nei, sannheten svir, sies det. Har vi ikke fått nok av vanstyret? Eller når er nok nok? Når alt går over styr? Hvem er vi? Hvor er vi på vei? Vi har gått oss fullstendig vill. Helt utrolig at vi ikke vil våkne og gå lei. Den skadeligste innvirkningen kommer jo fra våre politikere som ikke gjør annet enn å pøse på med pressestøtte til de som holder partilinjen. Sannhet og fakta skal vi forskånes, for slik skal vi ikke ha i Norge. Vi ser resultatene komme på løpende bånd, dag ut og dag inn, og slik har det vært i over 40 år. Er det noen som fremdeles innbiller seg at den selv samme gjengen som har satt problemene ut i livet og støtte og styrke dem vil være de som måler opp en vakker dag? Er dessverre mange som lever i den villfarelsen. Desto lengre vi unngår sannheten, jo verre vil det bli den dagen vi må agere. Vil vi bli som Sverige? Vil vi bli som England? Vil vi bli som Frankrike? Vil vi bli som Tyskland? Vil vi bli som resten av landene som er fullstendig overgitt til sin egen skjebne i Europa? Sier en ikke noe i rette toneleie og legger ansiktet i de rette foldene, så må en bare forvente å få på pukkelen. For den som ikke har forstått det enda, så er sannheten den de frykter mest, både der og her og overalt. Men sannheten trenger en ikke frykte, en må få den ut og spredd og repetert til nok folk våkner og legger frykten bak seg. Endringer kommer ikke før vi når det punktet. Eller alt rakner og en må reagere. Hvorfor og hvordan vi har endt opp slik, for vi har ledere, politikere, partier som ikke anser oss som likeverdig eller fint sagt kun et sammensurium som skal betale og bekoste enda mer. Mens vi byvåner land, fauna, flora, hav og samfunnet blir degradert, destruert fortløpende. Bare minner om at i 2009 ble normen kåret til Europas mest naive og godtroende folkeferdighet om de utnytter oss. Jeg håper at det ikke kommer nok regn nå i sommer, høst og fyller nok i magasinene, så blir det strøm, rasjonering eller null strøm i vinter. Tror en folk har fått nok av vann styret av? Nei, men det vil vekke åtten sjeler til oss og fortsette galskapen med uforminsket styrke, dessverre en god stund til. Mangler jo noen veldig viktige emner i sammendraget, Støre som har tatt i løgn. Det er vel ikke noe håndfast hold på alt, men løyet over en lav skår. Han Støres forkjærlighet for Hamas, Menfil og islam, og løgmene det rundt. Støres bruk av svart, ulovlig arbeidskraft. Støre som utenriksminister som fikk masse dyre gaver og unngått å opplyse om de. Og som kjent nå i senere tid unndragelsen, beholdt bilheten med alle de skjulte dokumentene fra Oslo-avtalen. Er nok mye mer også som jeg ikke husker i farten nå. Noen kan få samlet alt av det kriminelle. Forbryterske Støre er bedre ved. Finnes det noe håp for de som er under raket av islam? Jeg mener at det ikke finnes et snev av håp i det hele tatt. Rett og slett tragisk hvordan mennesker har starten helt totalt og egentlig tar sluvene i steg bakover hver eneste dag. Ikke vil de ha hjelp, ikke vil de endre seg, ikke vil de forlate galskapen de er i, og vi andre er ulike tilbakestående som involverer oss og innbiller oss at de kan endre noe som helst hos dem. Og i tillegg innfører vi den ideologien til våre samfunn. Være en fjern syns de at det er i fri utfoldelse. Hvem er vi? Hvor er vi på vei?